Vinneren av Maestro er Herman Dahl! Herman! Ok, så nå sitter du antageligvis med flere spørsmål her. Hvorfor holder jeg en pinne i hånda? Og hvem er det som har kuttet løk i dette rommet? La meg ta dere med inn i hodet mitt for å vise dere hvordan jeg endte opp her. Det hele startet oktober 2019, da det poppet inn en melding på mobilen min fra YouTube-nettverket mitt, Splay. Klassisk musikk. Ok, så klokka er snart 6. Jeg ble akkurat ferdig på et møte med nordisk film. Jeg klarer ikke å snakke lenger, fordi det er helt sykt det konseptet her. Jeg er svett, det. Og det er jo kanskje fordi jeg har en ganske svær boblejakke, men jeg tror det er noe mer. Hvis du nå står midt oppe i det her, Herman, så ønsker jeg deg masse lykke til. Ikke stress deg ut. 2 uker etter møtet fikk jeg melding om at jeg fikk være med på Maestro. Og noen uker senere var det klart for min aller første øving med Mathias! Mentoren min! Og Mathias, han var en utrolig gøyal type. Og ja, en generelt fin fyr. Og jeg må si at vi kom veldig godt overens. Og det er nesten litt overraskende med tanke på at jeg er en YouTube-nerd, og han hører på klassisk musikk. Neida. Men da var det bare å begynne å telle ned dager til første livesending. Og i mellomtiden begynte jeg å øve på stykket mitt, kjøpte meg en pinne på eBay, var med og spilte inn åpningssekvensen til Maestro, og tok noen bilder i sammenslengen. Og så var det juletider, ribbe, rakfisk, julebrus, grevinne hovmesteren, julestrømpe, juletre, Mimmi og Bertle, slalom. Det gikk ikke like bra. Hjelpes. Og søndag 5. januar 2020 er dagen jeg skulle prøve meg ut som dirigent for aller første gang. Det som jeg synes er litt rart med denne dagen er at jeg husker så å si ingenting av den. Jeg tror jeg er så nervøs og redd at kroppen og hjernen switcher over til en slags autopilot. Og det eneste jeg husker var at før jeg skulle på scenen, så dunket hjertet så hardt at det føltes ut som det skulle hoppe ut av kroppen. Og her kommer han altså direkte fra YouTube. Ta vel imot Herman Dahl! Ok. Åh, her var jeg stressa. Hver gang. Og jeg la ganske fort merke til at jo fortere hånda går, jo fortere går orkestret. Stakkars, jeg ser så simp på kork. Ja, de var flinke, ass. Her har vi Mr. Bean-inspirasjon.
Wow. Ja, wow. Da jeg kom hjem, satte jeg på reprisen av programmet, og dette gjorde at alle følelsene som traff meg i stad kom på nytt igjen. En flom av dopamin ble frigjort, og jeg oppsummerte kvelden med at jeg gleder meg til neste gang. Etter få timers søvn var det tid for skole! Da jeg våkna, trodde jeg gårsdagen var en drøm. Men tilfeldigvis fantes det opptak av det på NRK. Etter skolen var jeg på vei til NRK for å få et nytt stykke. Denne uken skulle vi også finne ut av hvor musikerne satt i orkestret, og ved hjelp av Mathias sine orkesterskills og mine redigeringskunnskaper, så klarte vi sammen å lage den ultimate øvingsvideoen. Det samme dopaminet strømmet inn i hjernen, og jeg dro hjem og så på reprisen med familien. Og da jeg la meg i senga, oppsummerte jeg dagen med... lite søvn, men tilbake på skolen! Denne enorme lykkefølelsen satt fortsatt i kroppen, og den fikk meg til å tro at jeg hadde noen form for... superkrefter. Fordi denne uken skulle jeg øve, se alle Harry Potter-filmene, henge med kompiser, være med på radio, hjelpe med prosjektet på skolen, redigere ferdig en video. Og vips, så var det søndag, og jeg skulle dirigere Harry Potter. Dessverre, på grunn av den der Ronald-fadesen, så er vi ned på 3. Oi, oi, oi. Ja, det... Det hørte feil ut. Ja, så veldig typisk å sette seg ved en innsjø når alt går til helvete. Men etter denne sendingen så gikk jeg faktisk skikkelig i kjelleren. Og når man ser tilbake på det kan man jo tenke at det er jo litt rart at man blir så trist over noe sånt når man er med på liksom et konsept hvor de som dirigerer ikke kan dirigere. Men det her var noe som betydde veldig mye for meg, og da glemmer man jo litt egentlig hva man er med på. Og jeg tror virkelig ikke det gjorde noe lettere at de to første ukene fikk jeg kjenne på en sånn uvirkelig lykkefølelse ganger 1000, og alt var så nytt. Og plutselig så var det liksom snudd på hodet. Og kanskje den ekleste tingen å lære var at når kroppen opplevde en slik negativ situasjon, så dro den deg plutselig tilbake til gamle negative minner og tanker og bare... gravde deg dypere da. Og det at jeg skulle tilbake på skolen og pressere der, henge med kompiser, redigere videoer her til YouTube, egentlig bare late som at ingenting hadde skjedd, var utrolig forvirrende og veldig sånn vanskelig å ta inn over seg. Så for min del så hjalp det å gå tilbake til psykolog.
rett og slett bare for å liksom få rydde opp i tankene og liksom sette seg ned og snakke om hva skjer egentlig. Og jeg kan forstå veldig godt at det høres rart ut at man begynner å grine over noe sånt. Men jeg tror det er vanskelig å sette seg inn i denne situasjonen når man ikke har stått der selv og faktisk kjent på disse følelsene. Men jeg bestemte meg for at dette var noe jeg virkelig hadde lyst til å få til. Så da var det bare å komme seg opp på beina igjen da. Så selv om de negative følelsene var utrolig tunge, så er det absolutt ingenting som kan veie opp for den enorme lykkefølelsen du får når du føler det går bra. Og dette her var femte sending, så nå er vi over halvveis, og neste uke så skulle jeg dirigere sammen med Vidar. Jam, bam, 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 er han bevist at han er like god som han skal ha det til, ikke sant? Jam, bam, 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 da. Og det tok ikke så lang tid før hele gjengen ble helt gærne. Da, rappapa. Alt det var så gjennom. Ok, så ja, det er utrolig gøy å se tilbake på, men også en smule creepy. Og jeg vil si det var like gøy på øvinga som på selve sendinga. Wow. Anbefaler sterkt å sjekke ut hele på NRK Nett-TV, episode 6. Men denne sendingen fikk vi også lov til å velge en egenvalgt låt. Satt ut. Er det her en drøm? Jeg måtte klike. Ja, Herman, du må våkne nå! Du må våkne! Så det her kommer kanskje til å høres litt sånn rart ut, men jeg kødda ikke når jeg sa det. Da jeg så ut i publikum, så jeg rundt meg og skjønte ikke om det her var ekte eller en drøm. Det jeg tror da er at det bobler over av lykkefølelser så mye at hjernen bare switcher over og sier «Det her er for godt til å være sant». For denne musikken treffer en side av meg som jeg ikke visste jeg hadde, og den skaper en sånn unik tilstedeværelse og her-og-nå-følelse. Men jeg skal jo være ærlig på at du blir jo satt i en situasjon hvor du overhovedet ikke har kontroll på følelsene dine, og det var dritskummelt. Åh, faen. Hvordan synes du gårdagen gikk, Mathias? Veldig bra. Jeg gjør det. Hvordan er det å være publikum? Veldig bra! Men denne søndagen så skulle ikke Mathias være publikum. Han skulle nemlig få den plassen han endelig fortjener som første fiolin. Wow! For et talent. Og jeg håper virkelig jeg får sett deg live i fremtiden nå, fordi det der var kult. 10 poeng av meg. Den 10 poeng. 10 poeng. Wow. Men det var viktig for meg å holde meg nede på jorda og ikke gå helt opp i skyene, fordi jeg skulle nemlig dirigere et stykke til i sjangeren. Ja, Det
Det var opera til de som ikke forstod det. Og selv om jeg hadde lagt inn timesvis av øving, så var jeg overhovedet ikke klar over hva som skulle møte meg denne søndagen. Denne gangen brukte jeg litt ekstra tid før jeg startet. Ok. Det er vanskelig å konsentrere seg når du blir slått ut av en så fin stemme. Her holder jeg på å grine. Wow. Jeg får fortsatt frysninger. Det å stå en meter unna en så unik og fin stemme er noe jeg aldri kommer til å glemme. Og jeg husker at de prøvde å hause opp det her med at operasangere er skikkelig sånn diva og skumle. Men Mari her, hun driver med TikTok. Hun er dritkul. Hun har både en syk stemme og er lattis. Helt ærlig. Shit, Eivind, jeg er misunnelig på deg. Men etter denne sendingen så var jeg så heldig at jeg kom videre til finalen sammen med Vidar. Og nå hadde jeg i flere uker isolert meg selv fra alt. Og med tanke på at hele verden nå er i en slags isolasjon, så kan man kanskje kjenne seg igjen i at du blir en smule gæren. Ok. Så hei, Herman. Du er nå i en mental periode. Her ser vi jo hvor alle i orkestret sitter. De har sine egne fargekoder, og de følges igjen her. Hva er tankene mine nå? Jeg er sliten. Veldig sliten. Jeg gleder meg til det er ferdig. Det er veldig trist å si nå. Jeg gleder meg til det er ferdig. Fordi hjernen er full, klarer ikke å sove, klarer ikke å tenke, stressa, begynner å grine hele bakka. Så da ender man opp på badet, sånn som det er. Jeg kødda ikke når jeg sa at jeg ble gæren. Så ufattelig mange timer med øving. Men måten jeg motiverte meg selv på var å ha et whiteboard hvor jeg tusja av på hver gang jeg klarte å gjennomføre stykket korrekt. Og vanligvis så får vi ikke generalprøve, noe som er helt sykt. Men siden det var finale, så fikk vi lov til å prøve en gang.
Helt sykt. Ja, det som overrasket meg spesielt i dag, det var Carmina Burana. Den, altså det Herman gjorde der, var veldig, veldig rørende og veldig sterkt. Og altså at her holder jeg på å grine. En av de jeg så i det første programmet skulle greie å få til dette i løpet av disse åtte. Altså det er helt, var helt utenkelig. Det er formidabelt det du gjør der. Og det er ikke alle proffdirigenter som hadde greid det. Altså. Så den utviklingen, den Vinneren av Maestro er Herman Dahl! Herman! Nå vet dere hvorfor jeg holdt en pinne i hånda, men hvem som kutta løk i dette rommet? Det spørsmålet lærer jeg dere finne ut av. Tusen takk for at jeg fikk lov til å være med på denne opplevelsen. Alle fantastiske folk jeg har blitt kjent med, og ikke minst i KORK som spilte denne fantastiske musikken. Er ute av denne bobla og denne dirigeringsisolasjonen, så gleder jeg meg til å komme meg ut og sosialisere meg.